Hallo alle sammen, i dag så spiller jeg et spill som heter Hyde. Hyde går ut på å gjemme seg, enten gjemme seg eller være en person som skal finne folk. Hvis man skal finne folk, da må man lete etter gjenstander som beveger på seg. Og hvis man skal gjemme seg, da må man gjemme seg som en ting. Veldig enkelt og greit. Og ja, jeg håper dere liker denne videoen, og det ble veldig spennende. Han er bak deg! Nei! Forresten, han klippet meg. Håper dere liker videoen. Sånn. Da er vi på hotellet, og det er en bane på spillet. Det kan være at jeg blir hunter, eller sånn tidligere. Jeg ble hunter. Da skal jeg skal gå rundt og skyte. Og ting og tang som er på. Så hvis jeg ser noe som beveger seg, da må jeg ta den og skyte den tingen, prøve å skyte den i hvert fall. Da starter vi. Ok. Det er noe rolig med at vi bare... Der! Da! Jeg klarte det! Å, shit! Da var det noen som gjorde sånn at liksom, han kunne flytte seg uten at jeg ser han. Hvis jeg skyter for mange ting som ikke er... Hvis jeg skyter den, og den ikke er en sånn ting som beveger seg. Nei, som er en... Jeg vet ikke hvorfor, men jeg så ikke den tingen som beveger seg ned på gulvet der. Så mister jeg livet på hjørnet der. Jeg ser deg, dritt! Jeg så en fjernkontroll, jeg kommer ikke til å gi meg. Dobbelt shit. Nei, ok. En pistol, sikkert fordi jeg har lyst til å bli oppdaget. Shit, som jeg lade. Jeg vet at han er en bok, altså. Jeg tok han! Jeg tror jeg tok han. Eller kanskje... Dette gikk ikke bra. Fy søren. Nei! Søren! Fy søren, altså. Jeg var den eneste som fikk et kill. Ja, ja. Da er vi på Open Office, og jeg skal... Gjennom meg! Det var det jeg ville. Da må jeg prøve å konfrontere meg så bra som mulig. Jeg kan bytte ting jeg vil være. Og jeg vil være en søppelkasse. Og prøve å liksom få det til å se naturlig ut at den tingen står der. Sånn. Det må jeg prøve. Sånn. Shit! Ah, søppelbøtta feil vei! Å nei, fy søren altså. Nå peller dere der. Det er riktig vei, jo. Jeg må bare vente. Det gjør det litt vanskelig også, men jeg flytter meg når det har rundet 2 minutter. Da må jeg være noe annet. Jeg kan ikke være det samme. Ja, det ser dritbra ut. Nei, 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 nei. Nei! Nei, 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 nei. Bak her, bak her. Nei, nei! Kom igjen da! Kom en bord! Å nei! Å nei! Å nei! Nei!
sperrer meg inn! Nå peller du deg vekk! Fy søren, altså! Det har aldri skjedd meg før at Jeg håper dere likte videoen, og synes den var gøy. Neste uke kommer det en annen video. Som har planlagt hva jeg skal gjøre, men jeg har ikke filmet den enda. Så det kommer veldig mye gøy i sommer, og jeg håper dere likte denne videoen. Og så kommer det en annen video neste uke. Da ses vi i neste video. Ha det. God sommer.